Karin Skau mottar hjelp fra hjemmesykepleien i Kristiansand hver dag. Det handler om de som skal ut til alle de som trenger hjelp i byen. Hun veldig fornøyd med hjelpen hun får. Men barnebarnet, Katrine, synes det vil være tryggere å vite at de som kommer til mormoren har en godkjent politiattest. Jeg ville jo følt det tryggere hvis det at de overfordret selv hadde lagt det frem med en CV. Og jeg tenker, hvis jeg skulle ansatt noen selv, og de hadde lagt vandelsattesten sin selv, så hadde jo det vært et pluss i søknaden, tenker jeg. Demokraterne i Kristiansand har vært opptatt av saken i lang tid. For det at nå er det så mange som begynner som ikke er helt skolerte, også i eldreomsorgen. Og jeg mener de burde gjennom samme sjekk som en sekuritetsvakt for å få lov å jobbe med eldre. Katrine sitter i bystyret i Kristiansand for Arbeiderpartiet og jobber selv i omsorgsyrket. Jeg tror at jeg jobber selv i bolig for sykehushjemme, og der må vi jo vise vandelsattest når vi jobber. Så jeg trodde det var på lik linje med de som jobber både i barnehage, skole og med utviklingshjemme. Så jeg trodde det var et krav. En annen som også mottar bistand fra hjemmesykepleien er Hendy Thomassen på 87 år. Hun reagerer på at personalet som kommer til henne ikke har måttet levere politiattest. Ja, jeg synes det var nesten dumt å spørre meg om, for jeg tror det var helt vanlig. Nå har Helse- og omsorgsdepartementet sendt ut forslag om krav til politiattest til høring. Og talen fra demokratene i Kristiansand er klar. De burde ha det. Alle sammen burde ha en politiattest som jobber i helse og omsorg. Jeg synes de må spørre å få en vandelsattest. Ja, det synes jeg absolutt. Hva er det senere i dag?